fin han er. Nå venter jeg litt. Så... Det er veldig varm nå i trøya. Ja. Ser jeg om du får komme ut nå. Etter hvert. Ser jeg. Den går ikke. Den går ikke. Du vil ikke gå av? Den vil ikke gå. Den koser seg han da. Ja. Hvor med det? Jammen. Ja, forsiktig. Har at jeg tror. Hvor er den andre? Den er under, under sofaen. Der. Hvis du kommer her. Kan du sette den, ved siden av den andre der? Se hvordan det går. Kan du ta handskene forsiktig vekk? Sånn, ja. Da ligger den der. Ja. Den handsken sitter på. Hvis jeg bare vil ha den, så løfter jeg bare opp. Ja, se, nå ser den på hverandre. Der. Åh, han bare dro lua over hodet. Ja. Jeg synes ikke at det beinet der ligger på det beinet. Stykker? Ja. Som satt på rekke og rad. Mindre enn den. En der, og en der, og en der, og en fem, der. Det var nesten seks stykker, da. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, ja. Åtte, ni, ti, fire, fem, seks. Ser ut som de er veldig våkne, reagerer på ting også. Ja, ja, ja. Nå går den. Da tar du bare, ta handskene litt sånn tettere rundt den, liksom sånn. Ikke sant? Sånn, ja. Sånn. Da går det bra. Går du veldig forsiktig? Ja. Det går bra nå. Pinnsynet begynner, begynner å bli kjent med deg nå, vet du, så det går bra da. Hva? Den bedre snart. Tror du? Nei, foreløpig ser det greit ut. Bare du holder armene tett sammen, du, så tror jeg at det går veldig fint, ja. Snuse på. Her er ikke så veldig stor, synes jeg. Nei. Vel tung å holde, eller? Hvis den blir tung, så må du bare ta den forsiktig og sette den ned. Han snøfter og grunter og... Nå vet jeg ikke hvor du visker han. Nå må du forsiktig etter en dagfinn. Nå skal pinnsynet hjem for kvelden. Er det litt for stor og godt det er? Nei. Ja. Klarer det, altså. Det går jo kjempefint. Det er flinke så fint. Og så skal han... Oi! Sånn. Oppi der. Da skal det være litt... Og han lille gryntefar her.